Et av de spørsmålene jeg får desidert oftest hva dine tanker om trading, og har du noen tips i så fall? Så ofte at jeg tenkte jeg lager en egen video om det. Det å trade aksjer praksisen med å selge og kjøpe aksjer ganske ofte med en også kort tidshorisont. Ofte ikke mer enn noen dager, uker, kanskje et par måneder. Så du selger og kjøper aksjer ganske ofte for å maksimere profitt, i stedet for å bare holde sparepengene i et fond, eller investere langsiktig i et selskap du har tro på. Du kan være en daytrader som baserer seg på nyhetsbildet og teknisk analyse med grafer, eller du kan være en swingtrader som tar mer utgangspunkt i større momentum eller svingninger i markedet. Så hovedforskjellen mellom en trader og en langsiktig investor kan være å si hvorfor, hvor ofte og hvor lenge du investerer. Men noen går selvfølgelig for en kombinasjon av begge. De har kanskje noen penger i fond og selskapet de har troa på i det lange løp, og så har de en liten pott med penger de leker litt rundt med og driver med litt trading på si. Du trenger ikke å sette deg i en bås når du investerer. Du trenger ikke å være en veldig, veldig, veldig langsiktig eller en veldig, veldig kortsiktig investor. Du kan være noe midt imellom. Det er alltid greit å være fleksibel og ydmyk i aksjemarkedet. Jeg skal ikke legge skjul på at jeg sannsynligvis helt feil person å spørre om dette, da jeg og har alltid vært en langsiktig investor og aldri prøvd meg på trading eller bruk av teknisk analyse. Men jeg kan prøve å gi dere min mening om saken. Så statistikk om hvor vanskelig det å lykkes med trading kan du velge og vrake i. Fra en studie fra Brasil som viser at 97% av tradere taper penger i løpet av et år. En fra Taiwan som viser at under 5% tjener penger i et langt løp. Eller en undersøkelse av eToro-brukere, en ganske populær app, som viser at i løpet av de 12 første månedene taper 80% av investorer penger. En studie publisert i The Journal of Finance konkluderer faktisk med at det en direkte korrelasjon med hvor lite penger du tjener og hvor ofte du handler. Og den foreslår at jo oftere du handler, jo mindre penger tjener du. Og den ganske passende kalt trading is a hazard to your wealth. Så på norsk blir det som trading en fare eller kan være farlig for velstanden din. Årsaken til hvorfor så mange mislykkes eller så få lykkes med å trade med aksjer tror jeg like mangfoldige som det gjort undersøkelser på tema. Men jeg tror du kan dele inn i to camper. Du har den emosjonelle og den matematiske. På den ene siden så blir alle, uansett hvor lur du offer for ting som selektivt minne, bekreftelsestendenser, grådighet, overmot og frykt. Handler du på de følelsene, så taper du penger. På den andre siden så spiser kurtasje, skatt og andre utgifter opp fortjenesten din. Så selv om du en av de få som slår indeksfondene med trading, så kan det hende at du faktisk sitter igjen med mindre penger på grunn av alle kostnader som spiser av gevinsten din. Jeg skal bare holde ut til aksjen går i null, ok? Ok, jeg skal bare vente til jeg har tjent 20%, så det I'm out, ok? Hør her, denne aksjen har gått ned 10 dager på rad. Nå vet jeg, nå må den gå opp. Eller, du, jeg har faktisk tjent 30% så langt i år, så jeg tror jeg bare selger det, call it a day, så har jeg knust markedet ned i støvla allerede. Hadde ting vært så enkelt, så hadde alle blitt aksjetradere. Og det sies at du skal handle eller investere som om du har monopolpenger. Legg følelsene til side, vær disiplinert og hold deg til planen. Det ikke så lett når du trader dine egne penger, og innsatsen kanskje blir større og større. For selv om du lykkes i starten, så vil du muligens få kalde føtter ettersom beløpene blir større og større, mens velstanden din ikke øker, så du spiller med mer og mer penger. Fordi med store tap, seire kommer store tap. Og forutsi fremtiden ikke så lett, tør jeg påstå. Og jo kortere tidshorisont du prøver å tippe på,
jo vanskeligere, ikke sant? Det enkelt å se på store trender som vi på en måte vet kommer til å skje. Aksjemarkedet kommer til å fortsette å sture og gå oppover med en litt ned, opp- og nedtur her og der. Ting som fornybar energi, automasjon, elektrifisering, behandling av data er store trender som vi vet blir viktige fremover. Men å tippe hva som skjer, hva som står i avisa om to dager, nesten helt umulig. Og det sies at i det korte løp så er aksjemarkedet en stemmemaskin, så det er bare hva folk tror kommer til å skje basert på masse følelser og hva som står, hva som skjer på nyhetene. Men i det lange løp så er det en veiemaskin som faktisk viser hva som skjedde, ikke sant? Så igjen, tradere synes jeg gjør det veldig vanskelig for seg. Skulle du lykkes som en trader, så tror jeg som sagt en del av gevinsten din kommer til å bli spist opp av kurtasje, skatt og andre kostnader. Det kan du komme utenom ved å handle kurtasjefritt på online-plattformer, eller handle på en skattefritt konto som aksjesparekonto, eller investering zero hos Nordnet. Men det jeg tror den største kostnaden er å gå glipp av renters rente, som er den kraftigste bidragsyteren til at du faktisk tjener penger i aksjemarkedet. Setter du 10 000 kroner i et indeksfond og får 8% avkastning i året, som er sånn cirka gjennomsnittet, vil du etter 20 år sitte med kanskje noe sånn som 46 000 kroner ish. Det er da en avkastning på 3600%. Det er da en sammensatt avkastning basert på de 10 000 på 18% i året på de 10 000. Det er veldig, veldig vanskelig å slå, selv med perfekt timing som trader. Så som en trader så hopper du naturligvis inn og ut av handler, og da taper du tid i markedet. Og på grunn av renters rente så er nemlig tid i markedet viktigere enn å prøve å time det. Stiller du pengene dine til disposisjon for at en annen profesjonell skal forvalte pengene dine, farer du sannsynligvis dessverre ikke mye bedre. Og en studie gjort av S&P Indices Dow Jones, som er en av de ledende autoritetene innenfor statistikk på aksjemarkedet, så taper ca. 92-97% av profesjonelle pengeforvaltere mot sine respektive underliggende indekser. Så et aktivt forvaltet Norgefond taper da mot Oslo Børs, et aktivt forvaltet USA-fond taper mot S&P 500, og så videre, og så videre. Og hvis du ser på de høye kostnadene forbundet med å sette pengene i et aktivt forvaltet fond, ser du hvorfor det kanskje ikke er så attraktivt i det hele tatt. Å bryte ned investeringer i korte intervaller hjelper heller ikke på resultatet. Og en klassiker er: hvis jeg bare tjener 1% om dagen, så jeg trader til jeg har tjent 1%, så legger jeg frem meg tastaturet. Da har jeg tjent 3770% i løpet av et år, for 1% vokser eksponensielt hver eneste dag. Du får det ikke til. Ingen får det til. Det er ingen som tjener penger hver dag, hver uke, eller til og med hver måned i det lange løp. Aldri skjedd, kommer aldri til å skje. Så du kommer til å få et gjennomsnitt av gode dager og av dårlige dager. Og det gjennomsnittet vil sannsynligvis bli gjennomsnittlig, dessverre. Noe annet enn å trade er det å kjøpe litt når det faller og selge litt når det går opp. Noe jeg selv har gjort fra tid til annen og gjør fortsatt. For eksempel i det siste så har jeg tatt litt fortjeneste i investeringene mine Tesla og Bitcoin etter enorm oppgang. Så jeg tror ikke det skader å være litt aktiv og bruke skjønn når du investerer. Har ting gått veldig mye opp, kan du selge litt. Har ting gått veldig mye ned, kan du kjøpe litt ekstra. Men det, tenker jeg, er å bare være lur og ikke nødvendigvis å drive og trade. Alt i alt er det lett å se på en graf over aksjemarkedet og tenke: er det så vanskelig? Jeg bare kjøper litt når det går ned og selger når det går opp. Så slår jeg vel gjennomsnittet uansett. Det går jo klart og tydelig i bølger opp og ned, opp og ned. Problemet er at når du ser på en graf, så ser du hva som har skjedd. Det blir som å leke gjemsel med røntgensyn. Se for deg at grafen, det ikke er noen graf.
Det helt tomt, og du skal tippe hvor den går i morgen, dagen etterpå og dagen etter der. Tør du å sette pengene dine på det? Sannsynligvis ikke. Så ikke tro at du kan sitte og se på grafer, lære deg masse mønstre og teknisk analyse og sånn, og så kan du bare tippe hvor den går videre. Noen klarer det, men jeg tenker at å trade er veldig vanskelig. Bærer med seg veldig, veldig mye stress. De fleste mislykkes. Taper du, kan du tape ganske stort. Og selv om du slår markedet med et par prosent, er det virkelig verdt det. Og klarer du faktisk å sitte igjen med mer enn om du bare hadde sittet i stille i et indeksfond etter alle skatter og avgifter er betalt? Klarer du det, er du god, men jeg anbefaler ikke til noen, og jeg vil faktisk gå så langt å si som at jeg fraråder. Det var mine tanker om trading. På slutt må jeg bare si beklager for at det ikke har vært noen video på lang, lang tid. Jeg har gjort andre ting enn YouTube, vært andre steder, ikke på en tropisk øy. Jeg har vært her i Norge, i Oslo, og gjort ting, andre ting enn YouTube. Men det kan jeg legge ut video litt nå da. Tusen takk for at du så på. Veldig glad for at jeg kan hjelpe dere med å investere. Gi meg forslag til nye videoer. Sleng en kommentar hvis det noe spørsmål. Takk for at du så på. Ser deg forhåpentligvis i min neste video. Hei da.